heter du, da? Jeg er Marianne, og jeg bor her. Ja. Du? Ja? Kan jeg få lov å være med deg? Gullars er veldig glad i Marianne. Og har det godt i huset hennes. I dag har Marianne truffet en grei mann som heter Erling. Gullars synes Erling er en stilig type. Men han liker ikke at Marianne går ut sammen med ham. Kanskje er han redd for at Marianne skal bli mer glad i en stilig mann enn i en liten gul fugl. Når Marianne går ut sammen med Erling, føler Gullars at det gjør vondt inni seg. Det er som en regnsky som sitter fast i halsen. Gullars prøver å finne på noe så ikke den nye vennen til Marianne kommer tilbake mer. Hei, Marianne! Hei! Du var en mann her! Ja, var så vidt innom. Jeg setter Erling. Erling Bekke. Kjenner du Erling Bekke? Kjenner du han da? Ja, men det er jo han. Altså, han er jo veldig kjent. Hva? Hva er det? Ja, en sånn stilig type. Kjenner du virkelig han, Marianne? Ja, kjenner og kjenner. Det var bare jeg som så at jeg hadde litt mye å bære på, så hjalp han meg. Inn i dette vårt hus. Du, Gullars, jeg visste ikke at han var så kjent. Vi skal, det vil si jeg spurte om jeg hadde lyst til å være med han ut og spise. Det er jo kjempeflott det. Men ikke det veldig kaldt til å spise ut på denne årstiden? Jo, det er kanskje det. Blås i det du, Marianne. Du kan bare kle godt på deg, og så kan du ta med noe å sitte på. Ja, du kan ta med noe å sitte på sånn at ikke du blir kald i rumpen. Du kan ta denne futen med deg. På restaurant? Ja, nei, det var mye lurere, Marianne. Ta med deg på restaurant. Det er alt å gå ut og spise. God formiddag. Ja, god formiddag. Ja, selv om det er langt ut på ettermiddagen. Ja. Har du noe inni hodet, Marianne? Jeg håper det er virkelig det. Ja, du har øynene dine så langt vekk. Beklager, Gullars. Tenkte du på noe? Nei, ikke på. Oi, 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 se her. Tenkte du på han, Erling Bekken? Nei, Gullars. Det var jo bare en jeg traff det. Er du kjæreste med han nå? Gullars, gi det nå. Det var jo bare en mann som så at jeg hadde litt mye å bære. Ja. Så hjalp han meg litt grann kjæreste, du liksom. Hva har du kjøpt da, Marianne? Du, er ikke rot oppi der. Det er bare matvarer. Er det noe til meg? Ingenting til deg oppi der. Det er bare krydder. Åh, nå skal det bli god mat i lange tider. Hva er det her, da? Det er cayennepepper. Det er det. Og det er fryktelig sterkt. Det er det. Hva lukter? Lukter? Ja. Trekk pusten, da. Fy da! Skal vi spise det der? Nei, det er, vi skal ha pytte litt grann i maten. Ja. Sånn at vi får god smak. Skal du smake? Ja. Ja, nei. Nei. Se her, Gullars. Det skal du få slippe. Dette er bare sånn mat som voksne spiser det.
Se her. Her har vi oregano. Og det skal vi ha på pizzaen. Vi sitter der oppe her. Vi lager krydderhylle. Og så har vi curry. Det skal vi ha i fiskebollesausen. Og så har vi noe som du liker. Kanel. Og det har vi på? På grøten. Ja. Og så har vi kardemomme, chili og rosmarin og forskjellig. Er det engelsk? Neida, det er det ikke. Skal vi se, rosmarin, det vet jeg ikke hvor kommer fra. Men oregano, det kommer fra Tyrkia. Og kardemomme, det kommer fra Guatemala. Og curry kommer fra Kina. Nei, det gjør det ikke. For curry kommer fra India. Men kanel, det kommer fra Kina. Du, Marianne, må voksne drikke tran? Hvis de vil holde seg frisk, så. Jeg må voksne spise krydder i maten, da? Bare hvis det er lyst. Jeg skal nå aldri bli voksen, håper jeg. Tar du telefonen, Gulas? Ja, ja da. Ja, hallo? Det er Gulas. Ja, vent litt. Slipp til deg, Marianne. Jeg tror det han er Erling-fyren. Ja, hun kommer nå sikkert. Ja, hallo, Marianne. Heia. Ja, ja, det høres koselig ut. Ja, men det er fint. Da sier vi det. Ha det. Ha det bra. Har du glemt noe? Neida. Hvorfor ringte han her da? Jo, for han ville bare fortelle at han syntes det var hyggelig å bli kjent med meg. Og så foreslo han hvor vi skulle spise. Hvor skal vi spise da? Oi! Ikke du, Gulas. Han og jeg. Skal ikke få mat her da? Du, nå må ikke du tulle. Det er klart at du skal få mat. Du, jeg synes ikke du trenger å bli så sur for det om jeg treffer en mann som har lyst til å være hyggelig mot meg. Du, hva vil du ha til kvelds? Behøver ikke ha noe mat. Du, Gulas, hadde du vært like oppført deg like dumt hvis det var Indigo som bar meg ut? Men vi kjenner Indigo. Han kjenner meg. Han er gærlig, så han vet jo ikke hvem jeg er engang. Gulas, nå synes du er litt grann teit. Du var det. Og han er kjæringen også. Jeg er sikker på at du og Indigo kan finne på noe gøy når jeg er vekke, Gulas. Det kan vi ikke. Jo, det kan vi. Nå ser ikke du skal få være med på. Nei, nei. Hei, Sam. Hei, Indigo. Hei. Sant, Marianne, ikke skal få være med på det gøye som du og jeg skal gjøre. Hei, Indigo. Hei. Det er en som er litt sjalu her i dag. Ja, Marianne skal et annet sted å spise med en helt fremmed mann. Sånn du og jeg skal gjøre noe som Marianne ikke vet om. Noe gøy. Jo. Synes du sa at Erling var så kjent, ja? Erling? Erling Bekken? Ja, han så jeg utenfor huset her tidligere i dag. Ja, han går rundt her og reker. Ja, han er flink til å synge, han. Ja. Ja, så han er flink til å smiske med damene. Gulas. Vi skal få det så hyggelig. Du kan få lov til å slå meg i ludo. Jeg går og steller meg litt, Indigo. Du, Gulas. Hør her. Vær nå litt grei da. Nå når Marianne for en gang skyld får lov til å komme seg ut litt, så behøver ikke du være så vrang. Nei. Nei? Nå kan vi finne frem alle sakene dine, og så kan vi tegne noe fint til Marianne kommer tilbake. Ja. Jeg tar den, Marianne. Det er sikkert, Erling. Gulas, vær grei. Ja, da. Hei. Hei, hei. Det er jeg som er Erling. Ja, Indigo heter jeg. Jeg bor, eller leibor her. Der er Gulas. Han bor jo også her, da. Hei, Gulas. Du, Marianne kommer straks. Ja, vel. Kan du ikke sitte inn og vente så lenge, da? Ja. Så koselig dere har det her, da. Har du ikke vært der før? Jo, så vidt. Tidligere i dag. Det er ikke verdt at du sitter i sofaen. Den er ganske støvete.
Gullars! Skjønne Marianne, ikke så flink med husarbeidet. Gullars! Du er nok en liten spøkefugl, du, Gullars. Du, det er bare Marianne som tror på spøkelser her i huset. Men hun tror nok på all slags tull. Går da. Nå tenker jeg vi har spøkt oss ferdig for i dag, ja, kamerat. Hei, Erling. Åh, vi skal få det så koselig. Ikke sant, Gullars? Fint å ligge med deg. Skal jeg komme ut litt? Ha det bra. Hun må kose dere imens. Ha det godt. Ha det. Ja, nå gikk de. Men det var jo bare bra. Ja, og så er det veldig bra at Gullars ikke er redd for å være alene. Hvorfor det? Hvorfor det? Ja. Jo, for du, hvis du skal være så sur og bitter og er uforskammet, ja, så kan jeg like godt gå hjem til meg selv, Gullars. Nei, Inigo. Forlatelse, Inigo. Ok. Jeg skal ikke. Nei. Ikke vær lei deg, Gullars. Men du skal huske på det at Marianne er like glad i deg for det om hun for en gang skyld går ut med en annen. Ja. Ja, det vet du godt. Bare kjenn etter inni deg. Ja. Du. Hvem har vi her? Det er jo meg. Ja. Og hva er dette, tro? Regnmaskinen i halsen min. Hvordan har den kommet dit, da? Ja, fordi Marianne bare tenker på den ærlige terningen. Ja. Eller fordi Gullars bare tenker på Gullars og ikke bryr seg om hvordan Marianne har det. Ja. Hva skal vi gjøre med det da, Gullars? Strik han ut. Ta vekk skyen. Han har gått sin vei nå. Sånn? Er det sånn vi skal ha det? Ja, sånn. Sol, ja. Det skal være sol der i stedet for. Inni oss har vi et merkelig rom. Der er det mye som skjer. Der er det trangt når vi føler oss dumme, men åpent og lyst når vi ler. I rommet der inne har veggene farger når vi ikke er lei eller sur. Men rett som det er kommer regnet hver skye, og tårene ligger på lur. Det er som en kjele med varmt vann og tut. Det trykker på lokket når dampen vil ut. Når skyene letter og rommet er tørt, vil sola inn og ha plass. Så farger og latter og alt som var mørkt skinner som nypusset glass. Ja, det er jo akkurat sånn det er. Ja, er det, Gullars? Du, Indigo? Ja? Skal vi spille ludo? Ja, det gjør vi. Fritt for de blå. Fritt for de gule. Du, Gullars, vet du egentlig hva ludo betyr? Nei. Det betyr at jeg spiller, eller jeg leker. Det er jo egentlig et gammelt spill som kom fra India for over 100 år siden. Ja. Kanel kommer fra Kina. Mm-hmm. Det er Marianne satt. Åja. Den kom i dag.
Fra mange land kommer det forskjellige krydder hit til Olav Ellingsens krydderfabrikk. Ofte kommer de i slike sekker. Her ser du kanelbark fra Indonesia, som skal males til fint, fint kanelpulver. De harde barkebitene går ned gjennom denne kverna, og kommer ut i andre enden som ferdig kanel. For at vi skal få det med hjem til oss, så må det pakkes i mindre porsjoner. All kanel helles opp i maskiner, og så kan vi fylle det i for eksempel bokser, som du ser her. Denne gamle fine maskinen heller kanelen i bokser, og her er det en som setter lokket godt fast på. Men vi kan pakke kanel på flere måter. Se her er en maskin som heller kanel i poser. Sånne har du sikkert sett i butikken. Denne maskinen slipper ut akkurat så mye som det skal være oppi hver pose. Og når det er gjort, så blir posene fylt og lukket godt igjen, så ikke noe slipper ut. Så må de pakkes i esker og sendes til alle butikkene. Her er krydderglass som står i en lang rekke for å bli fylt med kanel. Ser du, her står de pent og pyntelig i kø. For å gå inn i dette rommet, rundt en gang på karusellen og ut igjen på andre siden, full av kanel. Så kommer det en annen rekke ned sklibaken der, med grønne korker. Og rundt en tur i karusellen, og ferdig til å sendes til noen sin grøt. Hei, Marianne! Hei, Gullars. Tørk av deg på beina. Hva du lager for noe? Dressing. Så sauset vi skal ha på salaten. Det liker du ikke jeg. Det liker ikke jeg. Men det er ikke til deg heller. Du har jo fått ny genser, Marianne. Genser? Ja, denne. Å nei. Det er Erling sin, det er det. Ja. Hvorfor er den her? Nå har vi glemt den. Så jeg har glemt den med vilje. Det er ikke rart så stygg som den er. Kanskje best at vi kaster den en gang? Nei, gull, altså må ikke du tulle. Nå har vi bare glemt den. Ja, den fjesingen bare sånn som glemmer ting. Nei, jeg tror ikke det. Og nå skal ikke du være så nebbete. Han kommer nemlig her til middag i dag. Skal det være fæling å spise her med oss? Ja. Hvorfor de? Fordi jeg har bedt han vel. Kommer du sikkert bare til å glemme det? Gullars, du kan spise noe, du. Vi skal ha sånn mat som ikke du liker. Jeg kan spise all mat, jeg. Og grønnsakssalat med dressing. Nei, jeg kan spise noe, så slipper jeg å høre på den slafsingen til den Erlingen. Gullars. Det er sikkert indigo. Jeg skal gå opp deg. Hei, Gullars. Er Marianne inne? Nei! Hei, Erling. Mademoiselle. Tusen takk. En ungdom lev i krigen sent. Hans skjebne var at krige. Men i sin tid som ung student ble han kjær i en pike. Den
krigen som han fikk så kjær, han tilba i sitt hjerte. Og avskeden som nu stod nær, forvolte megen smerte. Men pigen sagde, akk, o vei, jeg kan dig aldri glemme. Jeg blir dig trofast ventende, til her du har ditt hjemme. Jeg er riktig klok. Kom inn, Elling. Jeg bare kom inn hvis ikke du er for å bli skitten på tærene. Du vet jo, Marianne. Hør her, Gulars. Ja. Indigo, han er min venn. Og Erling er min venn. Ja. Og du er min venn. Ja. Vil ikke ha noe av det at du oppfører deg stygt mot Erling. Nei. Nei. Har vi en avtale? Ja. Kan ikke du hjelpe meg litt? Grann? Nå kan du helle dressingen over der. Og så kan jeg gå ut og ta på meg noen fine klær. Ja. Og skal jeg lave noe godt til deg etterpå. Ja vel. Kom inn, Erling. Hei, Gulas. Jeg tørker alle på beina. Marianne skulle bare skifte klær. Jeg går og setter meg imens. Jeg går og setter deg imens, du. Er du sulten, Erling? Ja, litt. Du, jeg har bare laget en enkel salat, men dette er en ny oppskrift som jeg kommer av. Jeg er ikke sult, Marianne. Se! Fint. Den der, sant? Mm. Den tok litt ekstra i, så at hans Erlingen kunne få smake hvor flink du var til å lage salat. Kanskje best at jeg tar den, da, tilfelle den dressingen ikke er så veldig god. Nei, Marianne, du skjønner det. Altså, du ser så flink, sant? Du... Jeg er veldig interessert i nye oppskrifter. Vent til meg, og vent til deg. Vær så god. Så jeg vil gjerne være forsøkskanin. Du er noe heldig om, Marianne, så har en til å hjelpe deg i huset. Å, ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skulle klart meg uten Gulars. Men kanskje det er best at dere går ut og spiser? Å, nei. Hjemmelaget mat er alltid bedre enn den du får på restaurant. Nydelig. Dere må jo ha noe å drikke. Sant, Erling? Flott, Gulas. Du, det står litt ferdigblandet saft ute på muggen. Ja. Jeg er sikker på at det er nok. Ikke du tørst, du, Erling? Og Johan blir jammen tørst av god mat. Ja. Ikke sant, Erling? Du, Erling, det er jammen et fint navn. Det er du, Erling. Har du funnet på det selv? Gulas, du lovet jo oppføre. Gulas, mener jeg ikke noe ondt med det. Jeg tåler jo spøk. Se her, er det vannet godt for tørsten, Erling? Hva drikk du? Gulas. Ja, unger har god fantasi. En god kellner vet råd for alt. Du, Marianne, du må plukke og ta ut de fine blomstene som du har fått av Erlingen. Du kan få låne brannslukningsapparatet vårt, Erling. Det står inn på soverommet til Marianne. Gulas, nå er det nok. Ja, takk, kellner. Det er bra nå. Du ser fint, du, Erling.
synger veldig bra selv, du, Gulasj. Vi kan sikkert lage et lite kori, så kan Indigo være med. Og du kan spille gitar. Du, Erling, var det noe spesielt med den salaten din? Nei, salaten var god, den. Ja, jeg tok litt mye krydder på din. Det var det jeg skjønte, at du hadde fingrene dine i dette her. Kan jeg overlate noe til deg, Gulas? Du er en liten luring, er du? Du, Erling? Ja. Du kan komme her oftere. Sant, Erling? Og den gelsen din som ligger der borte, den fine gelsen din, Erling. Det kan du bare ligge her, så tilfellet du skulle kunne krise, sant? Og Marianne, hun har mange sånne oppskrifter, så hun sikkert har lyst til at du skal smake.